spiller i band, og fra mitt ståsted er sangen viktig, fordi den tar et naturlig hovedfokus til lytteren. Sangen forteller historiene våre, og en stor del av identiteten til et band uttrykkes gjennom sangen. Hei Sara, jeg heter Helle Kvinnesland, jeg er daglig leder i Stavanger Jazz Forum, og vi presenterer musikk i mange fasonger, der vokaluttrykket er veldig viktig, både på klubben og på Majas festival nå. Det at det legges godt til rette for vokal, mulighet for å lære å synge og vokalundervisning, både fra tidlig alder, er kjempeviktig, og det ser vi når folk kommer til oss som artister, og både unge utøvere og etablerte, at hvor viktig det er med sangundervisning og mulighet for å synge. Så det er noe vi må jobbe virkelig for. Hei, jeg heter Ludvig Claesson og er daglig leder i Musikkens Studieforbund. Jeg vokste opp i Sverige, og vi sang mye hver dag på hele barneskolen. Både gamle høytravende salmer med en lærer som spilte på et lite trøorgel, og sanger som Styrman Karlsson som fastnade med foten i sin potta. Dette er lyden av min barndom, og den gjør meg rikere. Ikke ta fra neste generasjon denne muligheten. Det er skremmende at ordet sang er borte fra den overordnede delen av læreplanverket. Ja, det er en del av musikkfaget, men når det ikke står at sang har en verdi i seg selv i skolen, så tar man vekk noe svært, svært viktig fra norske skolebarns hverdag. Det er ingen selvfølge at enhver lærer plukker opp sang og bruker det i timene sine. Men når man vet hva sang kan gjøre med fellesskap, med elevene i seg selv, Med tanke på språkinnlæring, begrepsinnlæring, rytme, språkmelodi, kulturarv. Hvis det kun skal ligge på musikkfaget, så er vi på feil vei. Da tar man heller ikke på alvor at barn har ulike læringsstiler. Flere barn lærer masse med de ulike sangene vi bruker i faget. Mange lærere er utrygge på å bruke sang i klasserommet. Det blir fort da at man velger vekk sangen som metode og sang som arbeidsform. Gjør man, når det ikke står i overordnet del, så er det mange da som må tenke, ja, men da trenger vi ikke å gjøre det. Det er der vi kan fort spille fallitt med våre egne elever. Hei, jeg heter Sander, jeg går på Heggen, jeg er min musikk da, og synging, det er viktig for meg, for da kan jeg liksom slippe ut hvem jeg egentlig er, i stedet for å holde alt inne. Så det er liksom en måte for meg å være meg selv på. Sang er viktig, for det at det starter allerede i mors liv. Da begynner hjertet å slå, da begynner rytmen å komme, og da kommer stemmen inn i kroppen til lille babyen, og så videre. Og det har vi med oss hele livet, helt til vi faktisk dør. Det siste vi møste hørsel. Og det vil si at musikken følger oss gjennom hele livet, og det er klart at det er et kjempeviktig kommunikasjonsmiddel som kan brukes til alle. Hei, jeg heter Bjarne Dæhlie, og jeg er generalsekretær i Norsk Musikkråd. Å ta bort sang fra læreplanen, det er dumt. Da tar vi nemlig bort noen av de positive effektene som sang og musikk kan ha. Sangundervisningen, det bidrar faktisk til at elever husker bedre, de lærer mer, og de får en større sosial tilhørighet. Vi trenger sang i læreplanen, også i fremtiden. Jeg heter Victor Lille Bergus, og jeg er daglig leder for Unge Kor, som organiserer over 300 barnekor i Norge. De aller fleste av dem er skolekor, så selvsagt synes vi det er viktig å få synge i skolen. Vårt motto er «Unge stemmer skal høres», og vi mener at hvis barn og unge får muligheten å synge, så vil de også ha lettere å bruke stemmen sin i samfunnet. Sång är viktigt för att det är ett unikt sätt att kommunicera bortom det rent språkliga. Jag ska slå ett slag för sång i fängsel. Sången i fängsel är all slags sång, akkurat så som alla andra synger. Det är blues på Bastøy, det är rock på Ullersmo, det är rap på Kroksrud, det är visesang i Vadsø, det är opera i Bergen fängsel. Uansett, det er den sangen du har med deg, inni deg. Det er lengslene dine, det er kraften din, det er latter og fellesskap, minner om mamma og faenskap som skal ut. Jeg vil ha mer sang i fengsel. Masse sang i fengsel. Ok, jeg liker å
da kan man være med venner, og når jeg er litt redd for å synge alene, så da er det fint at jeg kan ha venner ved siden av meg, som jeg kan synge i lomme, og ikke bare meg alene.